La meg først takke for at jeg fikk lov til å komme her. Det er klart, når man er emeritus, så savner man mer og mer lyden av sin egen stemme, så å få anledning til å bruke den igjen er veldig bra. Jeg har tenkt å benytte anledningen til å si litt om innovasjon, for det er veldig populært for tiden. Litt om siviløkonomer fra NHH, og litt om covid. Og så skal jeg prøve å forklare kanskje hvordan jeg mener at de tre henger sammen. Det er mange som tror at innovasjon handler mye om teknologi, og det gjør det jo ofte da. Men det handler først og fremst om noe helt annet. La meg begynne med kanskje det beste eksempelet jeg kjenner til. Hvordan portugiserne og spanjolene klarte å underlegge seg verden på 1400- og 1500-tallet. De gjorde det fordi at Henrik Sjøfareren og hans folk i Portugal fant på å kombinere råseil, som var det vi brukte i Nord-Europa, og som vikingskipene hadde, med latinseil, altså sånn skråseil som du kunne seile opp mot vinden med. Og så lagde de en båt som hadde både råseil og latinseil. Det kalte de en karavell, og med den kunne de seile rundt jorden, mot vind og med vind og med sidevind, på en måte ingen hadde kunnet gjøre før. Og den innovasjonen var altså den som førte til at de kunne underlegge seg verden, plyndre og drepe folk over en stor skala, og bli søkkrike. Det er en innovasjon. Og det er en kjerneinnovasjon på alle måter. Før det med til historien at det var ikke de som fant på den gang. Det var en eller annen tysker som først fant på dette å kombinere råseil og latinseil. Og så gikk budstikka fra han nedover hele Europa, fra mann, ned til Portugal, og så var det altså portugiserne som kommersialiserte det. Og det er også typisk for innovasjoner. Man kombinerer ideer fra ulike steder, og så tjener man penger på det. Da kan jeg ha hatt en lang liste av innovasjoner som viser det samme, men la meg bare ta to som dere kjenner veldig godt. Alle kjenner til at Henry Ford oppfant samlebåndet. Det gjorde han overhovedet ikke. Det var Olds i Oldsmobil som fant på samlebåndet, men han skjønte ikke riktig hva han skulle bruke det til. Så han brukte det til å produsere 20 forskjellige modeller og tjente ingen penger på det. Ford brukte samlebåndet til å produsere Ford Model T. Men det var ikke spesielt vellykket. For han fikk ikke folk til å konsentrere seg. Så Fords virkelige oppfinnelse var å oppfinne en lønn som var så høy at folk var redd for å miste jobben. Da fikk han arbeidstagerne på samlebåndet til å konsentrere seg, og derved ble det en stor suksess. Så han kombinerte altså en teknisk oppfinnelse, samlebåndet, med en økonomisk oppfinnelse, effektivitetslønn, og derved ble det en innovasjon som gjorde han styrtrik. Eller for å ta et eksempel som er mye nyere, Steve Jobs, da han virkelig klarte å gjøre Apple til en skikkelig lønnsom forretning, så gjorde han det ved å kombinere sitt operativsystem, som han hadde hatt lenge, med en MP3-spiller, og så brukte han på en mobiltelefon til slutt. Tre forskjellige ideer som han samlet, pakket sammen i en pakke, og skapte iPhone, og med det en forbrukerrevolusjon. Og de blir styrtrike. Og det sentrale ved alle disse eksemplene, det er altså at det handler om profitt. Innovasjon handler om profitt. Innovasjon er en kommersiell aktivitet. Det er ikke en teknologisk aktivitet. Og det andre, og det er kanskje mer interessant, innovasjon, det er mange som sier at innovasjon handler om evne til å tenke utenfor boksen. Nei, det gjør ikke det. Det handler om å tenke i en annen boks enn den du er i. Hvis vi tar Steve Jobs, han hadde prøvd å konkurrere med Microsoft og IBM i forretningsmarkedet i årevis. Han hadde bedre datamaskin enn de andre. Apple er mye bedre enn de andre. Bedre operativsystem. Men han klarte ikke å konkurrere med Microsoft på hjemmebane. Så det han gjorde, var at han gikk ut av den boksen, oppover en helt annen boks med et forbrukermarkedet, og så skapte han altså forbrukerelektronikk av høy klasse og tjente seg søkkrik på det. Ny boks. Henry Ford. Ny boks. Han prøvde seg først ved å tenke litt utenfor den gamle boksen ved å lage samlebåndet. Og så prøvde han å styre de ansatte ved å ha steinhard kontroll med dem og gi dem sparken hvis de ikke fulgte med. Og det virket ikke. Første året så hadde han tre ganger så mange folk inne i fabrikken som det han til enhver tid trengte på samlebåndet. Så det var i grunn mer et samlebånd for ansatte enn et samlebånd for biler. Så tenkte han en helt annen boks. Dette handler ikke om samlebåndet, dette handler om insentiver. Og da ble det en suksess. Henry Sjøfareren,
var mange som hadde tenkt på hvordan de skulle klare å komme jorden rundt, og de trodde det handlet om å bygge større og større og større båter. Så frigjorde Henrik Sjøfareren seg fra forestillingen om at dette handlet om båten. Altså, det handler om riggen. Det handler om seilene, det handler ikke om skroget. Og derfor klarte han å komme ut. Så man må på en eller annen måte tenke utenfor boksen. Eller for å ta et enda enklere eksempel. Det er vel Edmund Phelps i boken Mass Flourishing som sier at den mest typiske innovasjonen i verden er kjøpmannen som flyttet sjokoladevarene frem til kassa. Og det han da gjorde var han gikk bort fra ideen om at plassering av varene i butikken var spørsmål om hvor det var mest hensiktsmessig å ha varene, over til spørsmål om hvor er det mest lønnsomt å plassere varene. Du må tenke en annen boks, og innovasjon, veldig mye innovasjon handler om det, så det er det andre. Og det tredje er at innovasjoner trives best i svake bånd. Det er mange som har kjent begrep dette med styrken i svake bånd. Tette bånd, det er sånn, de 30, 40, 50 menneskene vi kjenner veldig godt og snakker med hele tiden, og det skjer ikke mye nytt i samtaler i de tette bånd. Vi resirkulerer gamle historier om hvor gøy vi hadde det på NHH og sånne ting, men det blir ikke mye innovasjon ut av det. Innovasjon skjer der hvor man har store, åpne bånd, hvor kunnskaper sprer seg som virus. Her kommer covid inn. Svake bånd er den type ting man finner på steder som i New York, hvor en eller annen idé som noen har i Brooklyn, via Manhattan i løpet av en dag eller to, er spredt til noen som bor langt under New Jersey. Og disse svake båndene, altså folk som kjenner noen, som kjenner noen, som kjenner noen, der sprer ideer og nyskapning seg som ild i tørt gress. Og det er viktig å ha klart for seg. Det er de svake bånd at innovasjon skjer, for det er svake bånd at ulike ideer fra ulike hold blir kombinert og møter hverandre, og gir noen en gnist til å finne på noe nytt. Og så har jeg lyst til å presisere, jeg sier altså, innovasjon trives i svake bånd. Jeg sier ikke at innovasjon trives i klynger, sånn som veldig mange tror. En næringsklynge eller en annen klynge, det er i sin natur noe som kanskje kan være spennende og innovativt i starten, men jo tettere den blir, jo lengre den er der, jo mer ligner en klynge på en syforening. Og det skjer altså ikke så mye nytt i en syforening. Så det er i svake bånd, ikke i klynger, at ting trives. Så hva innebærer dette? Det ble litt mer enn kosseri da. Det innebærer for det første at norsk innovasjonspolitikk i dag sannsynligvis er en skivebom. Veldig mye går til innovasjon i klynger, altså innovasjon i syforeninger, og der skjer det som sagt ikke så mye nytt. For det andre innebærer det at forskning og innovasjon ikke bare er forskjellige, de er diametralt motsatte virksomheter. Forskning handler om å grave seg ned og finne opp en ny ting. Innovasjon handler om å gå rundt og se seg om å finne ulike ting som kan kombineres, og derved skape noe nytt. Så forskning og innovasjon er forskjellige dyr. Og det betyr, og det er det tredje poenget, at den ideelle utdannelsen for å bli innovatør, det er en utdannelse der man lærer nok om mye, til at man kan se ting og se hvordan de kan kombineres, men ikke lærer så mye at man får skylapper. Og det innebærer samtidig at innovasjon trives når man blir del av et miljø som er stort nok til å skape svake bånd, men ikke tett nok til å skape sterke. Jeg vet personlig ikke om noen bedre utdannelse når det gjelder å oppfylle disse to kravene enn siviløkonomutdannelsen på NHH. Der er det en faglig bredde som gjør at man lærer akkurat nok til å tro at man kan litt mer enn man faktisk kan, men ikke så mye at man tror at man er ekspert. Og så er Breiviken et sted hvor det er så mange at det kan ikke bli bare tette bånd, det blir veldig mange svake bånd, som man tar med seg etterpå. Og derved er den ideelle innovatør i Norge, er ikke en fra Indøk i Trondheim, er en siviløkonom fra NHH. Takk skal dere ha for oppmerksomheten.